Nå er det dag 4 på min leir, og i dag skal vi øve til gymkanon som vi skal ha i morgen på fredag. Og så, på avslutningen. Og så skal vi ha på tur, og så har vi delt inn i to grupper. Siden at noen er virkelig bra, og noen vil være bra. Ja. Hvor skal vi ha på tur? Til Hasin. Og de andre vet ikke hvor vi skal ha på tur. Hva er det dere gjør nå? Hva er det dere gjør nå? Vi vasker hinderen til... Hva var det? Gymkanon. Som vi skal ha i morgen. Hva bruker dere for å vaske dem? Vann og... Jeg kommer og hjelper. Her har vi da altså en hest som er litt smågretten i dag. Bare vær streng med å dytte henne vekk. Vet dere hvorfor hestene av og til er litt sure når vi strammer gjort det? Fordi at de ikke liker rett og slett og blir tatt under magen. Nei, veldig ofte er det fordi noen kanskje har klypt dem. At de har strammet for hardt, at de har blitt klypt. At de har hatt vondt, sånn at det er derfor hun kanskje nå er litt sånn at hun en gang har hatt det. Og hvis de en gang har hatt vondt, så husker de veldig lenge. Jeg husker i ca. 10 år. Men de har ikke lov til å bide dere, så da er det bare å dunke de vekk, klapse på snuten, og så er det bedre hvis hun gjør det, hvis Sine gjør det. Og så husk å bøye dere, ikke sitt på hug. Det er nødt til å børste Sine på nytt. Miriam, fortell hva som har skjedd. Vil hun bare sove litt? Var det så godt å bli børstet at Stine måtte bare sove litt? Han ligger noen nede veldig. Nei, er det flere som har lagt seg? Det er lenge siden han har vært sånn høy. Nei, du er litt trøy, trampe. Er du trøy? Han pleier av og til å ville ligge på fanget, hvis du... Syns dere? Og så jo mer dere koser, jo høyere stønner han. Er han passet av slappa? Dette holder ut. Nå koser han seg. Trampe er jo en sånn hesten egentlig kan gjøre hva han vil, men han er bare den snilleste kosegutten. Eneste han må alltid passe seg for, det er beina. Hvis han vil reise seg, så må han passe der for beina. Men nå er jo han i himmelen. Er det sant? Vil du vite meg? Hvorfor går det da? Det er jo aldri å legge seg ned. Hvordan er det da? Maja vil aldri å legge seg ned. Nei. Oh, Trampe tror enda han er baby. Ja, dette er godt. Og han er helt frisk. Han gjør dette helt med vilje, for han er veldig glad i å bli koset med på. Da må du ta han imot, og så må du ta han imot rolig. Dette er ikke vanlig at jeg står vel. Er du klar? Ta han imot. Sånn, ja. Så kan han jævlig kose. Au! Ja, han veier jo litt, gjør han ikke det? Ja, du tykker han det. Hvordan var det å ha den lille søde ponyen på fanget? Det var det beste følelsen jeg var. Ja, det var det. Ja, men du skal på tur. Ja, du får ikke lov å sove, kom. Er det vanskelig? Ja. Stopp. Herregud. Ja, nå blir hun sur og hadde lyst til å sove. Ja. Hun legger litt på ørene, det betyr hun er litt misfornøyd. Kom. Ja, flink jente. Kom igjen. Og litt her. Kom igjen, ja. Ja.
i hodet. Ja. Åh, så trøyt. Du, jeg kan jo sove hele døgnet. Det er 2 timer når du skal være vågen. Kom an. Ja, ser du blir sur. Opp med deg. Det er veldig fordaktig. Hva mener vi må på i grima? Tau, kanskje? Det er ikke det jeg vil. Opp! Nå er det så børst og igjen. Lene kan sikkert hjelpe deg. Sånn, da var hesten oppe. Og noen inne som hjelper Miriam å børste. Så må dere begynne å se det på. Det er jo en liten feil her. Hva er feilen? Jeg tok kjempeen til to lag. Du føler ikke at han er litt langt ned over nesebordet? Ja, jeg følte at han var ned. Jeg var skikkelig lang. Og tror du skjer hvis du drar mye når hun har den over nesebordet? Da kan du miste pusten. Ja, kan de puste med munnen? Nei. Nei. Det går ikke. Visste du at hestene puster med nesa? Ja. Vi har sånn vi hiver sånne hestesko på den tingen der, sånn de tingene der. Ja. Hvorfor gjør det? Fordi det er med en sånn konkurranse, gymkanaen, som vi skal ha i morgen, så nå øver vi. Men nå øver vi til gymkanaen, siden de skal ha konkurranse i morgen. Da skal han tisse. Jeg skal ikke ha sånn han her, hvis jeg kommer til. Er han ferdig nå, da? Ja. Endelig. Hun er jo ikke vant til å bli ridd på, så hun er rett og slett teit. Drar seg der hun vil, hvilket la seg styres når vi vet ned og skjerper henne opp. Men hun blir veldig fornøyd da. Hun smiler med en gang hun får kjeft, så det er jo litt gøy. Så nå skal vi ta en runde på gymkana. Ønsk meg lykke til! Come on.
nervøs også nesten. Noen... Du! Det er lett det der med hesten. Ja, men vi må, kan det jo ikke, så vi må bare prøve litt. Altså, benken er jo litt redd for at jeg skjønner ikke hva hun skal gjøre, men den ryggingen, det er jo litt tull. Så en må bare være litt tålmodig, så tror jeg det lar seg gjøre. Hun rygger veldig mye, jeg vet ikke, men vi bør jo ri henne frem da. Jeg bør ikke sitte og vente så lenge, så det gjør jo jeg feil. Du må stramme høyre tøyl, ikke stopper nå. Stopper nå, så retter du hodet sitt. Nei, da. Så vil du se at tøylene dine er så mye forskjellige. De skal være like lange hele tiden. Den må enda strammere. Sånn at når du styrer, så støtter du på den, og så styrer du med den. For hvis ikke, så vrir du bare hodet. Og så er det, må du rive frem med skjenklene, så du får frem. Så får jeg jo ikke sett så mye på dere nær foran, men bare tenk i dag at det er viktig med helene godt ned, at ikke beina glir for mye inn i stigbøylene. Og så husk det med at vi, der man strammer nok tøyler når vi skal løpe, til at dere klarer å stoppe dem. De må ikke komme forbi, for vi har ganske sprege hester alle sammen. Jeg kommer til å ta en kort galopp. Stramme nok tøyler. Tussa kommer nok til å trave, for det går ikke fort nok for henne enda. Så bare la Tussa trave. Pass på at dere ikke blir hengende i tøylene uansett. Hestene må ha nok tøyler. Dere skal opp og stå og lene dere frem, så støtter dere knogene på halsen til hesten. Altså hendene, lukker hendene. Eventuelt holder dere i mana hvis dere synes det går for fort. Men hvis dere holder i mana og hestene prøver å løpe forbi hverandre, så må dere jo ta opp tøylene igjen og bremse dem. Dere kan ikke si dere holder i mana hvis de stikker av sted. Da må dere sette dere ned og ta dem godt tilbake. Og så sier dere stopp. Ikke hyl. Prøv å si stopp. Holder du å følge? Ja. Det er ganske kult når de har så korte bein, og den her er så lange. Ja, det var så gøy.
å se litt opp og frem, selv om det er... Jeg skal prøve å vente på deg, så Safira ikke hopper overalt. Å, Gud, Gud, Gud. Jeg må ikke se det. Jeg må... Nå må jeg bare tenke hvor vi skal her. Ok, ny feltbrett. Wow! Eldorado vet å gjøre det spennende på dere. Nei! Det er viktig at jeg lærer å... Au! Styr! Det er så skikkelig opp med. Altså... Nå må dere tenke på de andre jentene som var med å reie. De har ridd litt mindre enn dere. Og de var med på en sånn psykotur opp i skauen. Så om dere får litt vondt nå, for au! Og au, så er det helt fortjent. Bare gå på innsida med. Og så har han her mistet en sko. Skal dere komme og se en stygg hov? Sånn blir han når han mister en sko. Naboen sin hage har stått og spist der. Da tok vi med en sånn en. Fordi at hvis du rassler med en sånn en pose, så tror de at de skal få mat. Og så måtte vi ha med grimtau og... Nei, leietau og grime. Sånn at vi kan få satt dem. Men de kommer jo til oss. De kan jo løpe en tent til oss og ville være med tilbake. Ja! De er litt dumme. Snille!